Veldig mange høyanlendinger har vært på Olali når det er snø, gått inn fra Opheim og til Olali-hyttene. Det er veldig fint der om sommeren nå, og i år så synes vi det er ekstra kjekt å få besøk der, for i år så er det åpen kafé hver eneste dag. Fra 11 til 17 så er det mulig å få seg vafler og brus og is og pølser i brød og kaffe når en kommer frem til hytta. Da har en gått i rundt 5 kilometer. Det er en enkel tur å gå. En går på grusvei. Det er selvfølgelig flott i fjellet om sommeren. Det er en fin dagstur å gå tur og tur Olalia fjellstove, men så er det også veldig fint å bare bli der. Og det er nok av sengeplasser der inne som kan forhåndsbukkes om du ønsker å være helt sikker på at du får den sengen du vil. Da går du på booking.dnt.no og reserverer en seng. Og det kan du gjøre i Sikringshytta og Olabu. Olabu er en liten hytte med 6-7 sengeplasser. For å våkne på Olalia og se utover fjellene, det er helt fantastisk. Og du hører fuglekvitter mye bedre, og det er mye å finne på der, om det blir en natt eller to eller enda mer. Det er kanoer i Furuvatnet, der du får årer inne hos vertene. Så kan du gå ned der og padle i kano, du kan fiske, du kan gå dagsturer. For eksempel rundt Steinfjellet, som er opp bak hytta. Der kan du følge gule merker og skilter, eller du kan gå haugene rundt. De turene er sånn 5-6 kilometer rundturer, så de er veldig fine. Så alt ligger til rette på å få en kjekk hyttetur på fjellet, og det er jo et rimelig alternativ og kort distanse, en times kjøretur, og så er du plutselig langt vekk ifra og får den gode feriefølelsen. Thank you.